Nå er det folk fra andre siden av elva, pleier vi å si det fra skipet. De skal framføre music, music, music og magic moments. Dirigent er Frank Tjeldstad. Og da sier jeg, når dere er klare, så er vi klare, og vær så god. Moment, men vi er nødt til å prate litt mens Rita og Nina får satt opp dette her.